Jeg veldig fornøyd med sminken min i dag, så jeg tenker at jeg bare sier nå at prøv å ha fokus på det jeg sier. Og ikke så mye på sminken. Vet du hva det er vanskelig fordi den er stunning akkurat nå? Så jeg har gjort med neglene mine. Jeg skulle egentlig dra og fikse nye negler, men så brakk den ene sånn at hele min vanlige negl fikk veldig vondt. Så jeg klippte de av, og nå får jeg ikke resten av. Så ser det ut som jeg har en eller annen fingersykdom, men det går bra. Først så vil jeg bare si tusen hjertelig takk for veldig bra respons på forrige video. Den har ikke blitt sett av så veldig mange, og jeg tror at det er fordi at temaet er veldig nisje, det treffer de det treffer. Men jeg har fått enormt med tilbakemeldinger at den videoen har truffet de eller noen som er i familie eller venner, som de føler på en måte at ok, nå kjenner jeg de litt bedre. Isabel hjalp meg å komme inn på tanken med at jeg burde skaffe meg en life coach, så det er jo noe som kunne vært en idé. Så hvis noen vet om en bra life coach, life mentor eller noe i Oslo-området, gjerne kontakt meg. De som lurte på fra forrige video hvordan det gikk med daten, han svarte ja, vi dro på date, men så dumpa jeg. Still single as a Pringle. Jeg har vært inne hele dag, og har ikke pratet med så veldig mange. Men snart så kommer Markus hjem fra noen greier, og så kommer Tonje, og Ole Johannes flytter jo på søndag, som er to dager til. Så vi skal ha en pizza kveld og se på litt Disney, så det er jo veldig gøy, det gleder jeg meg til. Ok, let's start the video! Her er den som skriver, skal du ha barn en gang i livet ditt? Og det her er et spørsmål som jeg ikke har noe imot. Men jeg vet at det er veldig mange kvinner som ikke vil ha dette spørsmålet på grunn av en, for eksempel, at de ikke kan få barn. Og når de får det spørsmålet, så blir det en veldig vanskelig setting. Og for det andre, fordi at det er veldig normalisert at alle skal ha barn, og sånn er det ikke. Men jeg personlig vil ha barn, og jeg kjenner jo nå at jeg begynner å dra på året. Mammaen min hadde jo akkurat fylt 19 da hun fødte meg, og jeg selv har alltid sett for meg at jeg skal bli en ung mor. Oi, ja. Hvis du skulle valgt en alder du kunne måtte være for alltid, hvilken alder hadde det vært? 23. 23 er en veldig fin alder. Hadde du bra snitt i 10. Nei, jeg har aldri hatt bra snitt på skolen i det hele tatt. Det var så vidt jeg sto i alle fag. Videregående bestod jeg ikke. Der var det fag jeg ikke klarte. Jeg har alltid trodd at jeg har bestått videregående, men så skulle jeg søke meg inn på høyskole, fikk karakteret eller vitnemålet mitt av fosterfaren min, og der var det 3 fag som manglet. Så jeg fikk litt bakoversveis og ble litt stresset. Jeg prøvde jo så godt jeg kunne, men jeg fikk ikke den hjelpen jeg skulle hatt med tanke på ADHD og angsten min og sånn. Jeg fikk jo melding fra læreren min i 3. videregående. Hei, sa han, jeg bare lurer på, har du sluttet? Fordi jeg var borte i 3 uker, liksom. Hvordan kan du få en person til å forstå at du sliter psykisk? Prøvd alt, men han skjønner ikke problemet. Dette er noe man skal være veldig forsiktig med, og ikke kreve av vennene sine at de skal forstå deg. Det jeg sier heller, altså jeg prøver jo å forklare hvordan jeg har det, men for de som ikke sliter selv, de vet ikke hvordan det er. Det jeg sier til vennene mine er at du trenger ikke forstå det, bare respekter at jeg er sånn, respekter at jeg trenger min tid, respekter at jeg gråter, respekter at jeg gjør sånn og sånn, og så får du et sunt vennskap. Det er som at en person som har brukket beinet skal si sånn, kan du ikke forstå hvor vondt det er? Nei, du kan ikke forstå det, men du respekterer personen og går saktere til Kiwi. Skjønner du hva mener? Dette er det flere som har spurt om. Hva gjorde du for å gå fra å være så tynn til å få de formene? Prøver å få former selv. Digger deg. Jeg har ikke gjort en dritt annet enn å være nedstemt og spist veldig mye junk food. Så jeg har rett og slett lagt på meg. Jeg har lagt på meg. Og så har jeg jo på en måte prøvd å trene. Det har ikke alltid gått så bra. Så det her er ikke noen former jeg på en måte har jobbet for. De har kommet av seg selv. Jeg har alltid hatt rumpe og lår, eller sånn, i forhold til kroppen min. Jeg har alltid vært, da jeg var veldig tynn, så hadde jeg fremdeles litt lår og rumpe. Og nå når jeg har lagt på meg, så oi. Men nå når jeg har lagt på meg etterkant, så har det på en måte bare lagt seg på lår og rumpe. Men det går fint. Hvem heier du på i Skal vi danse? Agnete selvfølgelig. Og så heier jeg på Nate. Jeg synes at han er imponerende bra. Og veldig fin å se på. Er det noen i YouTube-Norge du ikke kan fordra? Ja. Ganske mange egentlig. Altså jeg vet ikke hva det er. Om jeg har vært dårlig på å fukte huden min i dag. Eller hva det er. Men jeg føler meg så tørr. Er du bifil? Nei. Jeg er heterofil. Så vidt jeg vet. Hvordan vil du beskrive stilen din? I don't give a fuck. Helt ærlig, så er stilen min veldig lite gjennomtenkt satt sammen. Jeg tar på meg det jeg har lyst til å ta på meg den dagen. Jeg har den her stilen, og så har jeg trang svart bukse og liten topp på byen stilen. Det er det.
Men jeg veldig glad i å se kul ut. Ellers så hadde jeg på en måte ikke farget håret rosa, gått med oversized hoodies. Men jeg går med det. Først og fremst, fordi jeg synes det jævlig behagelig. Hva det beste og verste med å bo i Oslo? Det beste er definitivt at du er i nærheten til alt. Det skjer alltid ting. Uansett hvor du snur deg, så er det alltid noe gøy å gjøre. Og det verste er at det er mye bråk i byen. Jeg bor midt i sentrum, og det er ting og bråk og mennesker og biler og trikker og everything. Hele tiden. Så bor jeg en blokk, så det er folk som har fest rundt meg, og på andre siden av gata. Så jeg kjenner jo at det er på tide å dra hjem. Er du et A-menneske eller B-menneske? Jeg er definitivt et B-menneske. Hvordan få glow up? Bli eldre. Hvor høy er du? Jeg er 1,69. Du har hatt en stor glow up. You think? Har du noen tatoveringer? Har du tenkt å begynne å studere? Ja, jeg hadde jo tenkt det, og så fikk jeg jo karakterkortet mitt. Synes du barnevernet tok en riktig avgjørelse da de satte deg i fosterfamilie? Det ble veldig vanskelig for meg å si om de tok en riktig avgjørelse, fordi det første fosterhjemmet jeg bodde i, det viste seg å være det verste jeg har opplevd. Men det var jo på en måte ikke noe barnevernet kunne forutse. Det jeg ikke synes barnevernet gjorde riktig, var å vente så lenge med å flytte meg, fordi jeg var 14 år, og hadde på en måte gått igjennom det jeg kunne gått igjennom. Og jeg synes det er så rart at de tok hånd om det så sent, fordi jeg har vært i barnevernet så lenge jeg kan huske. Men de har alltid vist at de har brydd seg masse om meg, og med en gang jeg fortalte at ting ikke fungerte i det andre fosterhjemmet, for de som ikke har fått med seg det, jeg har snakket masse om det på kanalen, så ble jeg slått der. Ikke sånn fast en gang i uka, men altså, det skjedde. Og da ble jeg kriseflyttet med en gang, sånn at de tok det jeg sa på alvor, og ble veldig bra. Men enkelte ting kan man ikke forutse. Enkelte familier ser man ikke på utsiden at det er hypocrites, så yes. Uff. Er du ikke redd for å ha one night stands? Du kan bli kidnappet eller voldtatt. Og det er veldig, veldig sant. Det du sier, at man skal være jævlig forsiktig med sånne ting. Det er veldig sjeldent at jeg har dratt med meg en random fra byen. Det har enten vært en person som jeg har snakket med på Tinder i noen dager, som jeg på en måte har fått et lite forhold til, som jeg har sett på Instagram er en ordentlig person og liksom sånn og sånn. Men det som er så farlig når man drikker alkohol, det er at man ikke tenker på sånne konsekvenser. Det har bare skjedd et par ganger at jeg har blitt med noen andre hjem. Men som regel, så når jeg har hatt one night stand, så har de kommet til meg. Ikke at jeg har hatt så sinnssykt mange one night stands, men ja. Hvorfor er det så jævlig kul? Det er, altså, jeg forstår at jeg kan være veldig urettferdig for dere som ikke er. Når fikk du pupper? Veldig hyggelig at du spør når jeg fikk pupper. Jeg føler egentlig ikke at de har kommet. De kom litt når jeg begynte på p-piller, og så forsvant de igjen. Tips til å få en gutt interessert i deg? Du, jenta mi, det... Nei. Du skal kjøre akkurat der, ja. Ja, han skal stoppe og greier. Stoppe og gå. Ja, lage litt tid. Thank you. Bye-bye. Hva er din største drøm når det gjelder mann, hus, barn? Min største drøm er å finne en selvstendig næringsdrivende som kan være med meg på tur, backpacking, hiking rundt omkring i verden. Nå er jo det korona, så det går jo ikke. Men det er det, og jeg har lyst til å på en måte bli kjent med han, ha the time of my life i et år eller to, bare reise rundt, ikke ha noe adresse, bo i en sekk rundt omkring, og så vil jeg flytte tilbake til Norge, og... eller USA, jeg er nå. Og kanskje få barn. Man skulle jo trodd at jeg higer etter A4-liv når det er det jeg ikke har hatt, men jeg gjør egentlig ikke det. Hvem er dine guttebestevenner? Mine guttebestevenner er Victor, Markus, Fredrik og Ole Hades. Hvor mange ganger har du purt, faktisk? Hva er en ting du elsker å gjøre, utenom ting som soving og serie? Jeg har blitt veldig glad i å stå på... Banshee! Nei, er ikke det en sang? Men jeg har fått en veldig greie nå for surfing, og jeg har så lyst til å dra tilbake til Hoddevik og fortsette å surfe, fordi jeg fikk det endelig til, og da var det så gøy. En annen ting som jeg så elsker, det er å besøke sånn kattepensjonat, dyreorganisasjoner, og hjelpe til der. Visste du at vaginaen kan bleke trusene dine? Yes, det visste jeg. Og det er heller ikke en farlig ting, det er egentlig et tegn på at vaginaen din er frisk og rask.
Det betyr at pH-verdien din er som den skal være, eller et eller annet sånt, tror jeg. Hvilken type ADHD har du? Så vidt jeg vet, så er ADHD to... Nei, det er delt inn i tre kategorier. Du har, eller ADD da, som er på en måte at du sliter med å fokusere på ting, at du må sitte på et rom og gjøre prøver alene fordi du tenker på alt rundt deg, og at du bare, oi, en bie, oi, ikke sant, at du ikke klarer å holde fokus. Og så har du den hyperaktiviteten, der H-en kommer på, ADHD. Og så har du en kombinasjon, og jeg har kombinasjon. Jeg har begge deler. Jeg har hyperaktiviteten, og jeg har konsentrasjonsvansker. Hvordan er det mulig å være så pen naturlig? Det er litt sånn denne kulhetsgreia. Det er på en måte ikke noe man kan så veldig mye for. Er alt ferdig 100% i den nye leiligheten? Nei. Jeg skal ha litt bilder på veggen, jeg mangler litt planter, jeg skal ha teppe på rommet. Hva liker du best med et toalett? Det jeg liker best er at det gir meg følelsen av frihet når jeg er ferdig. Har du følt deg rar i sosiale situasjoner fordi du gjør litt rare ting på grunn av ADHD? Det er jo noen ganger, altså Markus er veldig flink, og Camilla er veldig flink, og Isabel og Fredrik egentlig, alle, eller om det er jeg som bare gjør at det blir sånn. Jeg tuller ofte med vennene mine in public, og noen ganger så blir vi litt sånn, hva er det vi driver med? Med tanke på at jeg har den her angsten også, så prøver jeg å konsentrere meg så mye om å liksom bare jeg er her, og prøve å ikke fokusere så mye på de rundt meg, selv om det er det ADHD-en gjør. Det er vanskelig å forklare, men så har jeg litt den her fuck it-holdningen, at jeg bare, jeg er meg, og sånn er det. Men før så var jeg nok litt mer der, for der hadde jeg venner. Hvis jeg tullet i sentrum, så var de veldig sånn, kan du skjerpe deg, du gjør meg for deg. Da ble jeg jo lei meg. Mens nå så er jeg så voksen, på en måte, så det er liksom sånn, hva er drømmejobben din utenom det du jobber med? Barnehage. Eller det er enten barnehage, pedleder i en barnehage. Enten det, eller så har jeg lyst til å bli barnepsykolog, eller så har jeg også faktisk tenkt på sykepleier. Fordi, altså, jeg kan jo ingenting om medisin, men jeg har så utrolig forkjærlighet for veldig mange, og det kommer så naturlig. Og jeg tror jeg kunne passe inn som det veldig godt. Men det er noe jeg aldri har sett for meg. Kunne det sett for dere meg som sykepleier? Jeg bare tenker på sånn her dirty Halloween-kostyme. Nei, off. Det er veldig mange som lurer på når jeg hadde sex sist, og det var i helgen. Da med denne gutten som jeg datet. Dine tanker om aktiv dødshjelp. Jeg synes det er fint og trist på samme gang, men jeg er veldig for det. Men med da strenge tiltak, sånn at ikke hvem som helst bare kan gå sånn og drepe seg selv, på en måte. Men jeg synes det er litt rart at det ikke finnes i Norge, med tanke på at vi har kommet så langt. Og jeg synes det er kjipt at man må bruke de siste dagene man vil leve på med å dra langt og betale masse, masse penger for å dø. Jeg tenker at vi blir mer og mer lik en Sims-verden, hvor man ikke får bestemme selv. Og jeg tenker at hvis du har lyst til å avslutte livet ditt fordi du er såpass syk, og du kommer til å dø uansett av en uhelbredelig kreft om en måned, på en måte, og du vet at de siste dagene kommer til å være for jævlige, så mener jeg at man selv skal få lov til å bestemme det, at man kan få ta farvel med familien sin før man eventuelt får et helt annet utseende, eller at man ikke klarer å åpne øynene de siste dagene. Jeg synes det er så trist. Og at man da heller skal få lov til å bestemme det selv. Men da med strengere tiltak, liksom. Hvem er TikTok-crushet ditt? Jeg vet ikke om det er lov å si det, fordi han er bare 19 år. Men det er Noah Beck. He's very pretty. Hvis du kunne valgt en superkraft, hva ville du valgt? Definitivt å fly. Ja, det flyr lett. Hei, Markus. Hei, Nelly. Hei. Du, når tenker du at vi skal spise pizza, er det lenge til? Si hei til YouTube. Hei, YouTube. Ok, vi snakkes etterpå da. Blir du lett forelsket? Jeg ble det før. Da var det veldig lite som skulle til for at jeg ble veldig betatt, da. Eller veldig sånn dratt inn til en person. Mens nå så blir jeg aldri forelsket nesten. Eller jeg blir betatt, men det er veldig få jeg blir betatt av. Hvem liker du best av Markus og Fredrik? Jeg liker de på hver sin måte. Så teit å spørre om det. Hvem av dine beste venner liker du best? Så rart å spørre om det. Hva synes du om Mina Jakobsen? Jeg synes Mina er en av de søteste menneskene jeg kjenner. Det finnes ingenting vondt i henne. Skulle ønske jeg kunne adoptere henne. Liker du kuk? Ja.
Gjør du? Yes, folkens, men jeg tenker at jeg gir meg der. Tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Gjerne still spørsmål i kommentarfeltet til neste spørsmålsrunde video. På søndag kommer det en jævlig morsom video som jeg gleder meg til dere får se. Men I love you guys. Tusen hjertelig takk for at dere stiller opp for meg. Spør meg hvordan jeg har det. Kommer med så utrolig mye feedback. Jeg har lest gjennom alt som har blitt skrevet på den forrige videoen. Nesten. Det var veldig mye. Dere er så oppegående mennesker som er så fine. Vi snakkes på søndag. Da kommer en ny video. Den er kjempemorsom. Markus er med. Så gleder dere til det. Love you.